ung kvinne mottar brev fra en fremmed hver tirsdag. Langsomt avdekker brevene en forferdelig hemmelighet. Altså, når du har lest siste side av en bok som fortsetter å stille deg spørsmål, og du går og tenker på den, da er det en god bok. Je suis Hélène Grémillon et je vous présente mon nouveau livre, Den Fortrolige. En internasjonal bestseller.